Denne gangen skal vi se på et klagebrev som en abonnent har sendt inn. Vedkommende lurer på om jeg kan rette den, og lage video. Det er akkurat det jeg skal. Så den første teksten som vi ser på, er teksten til vedkommende. Jeg har også lyst til at du skal ta på deg rettebrillene dine, og hjelpe meg å rette da. På de forskjellige nivåene. Vi skal jobbe med det på ordnivå, setningsnivå, struktur, innhold, avsnitt osv. Så, så har jeg også skrevet min versjon av denne teksten her, dette klagebrevet. Jeg, prøver å bruke, jeg bruker vedkommendes eh, abonnentens eh, argumenter. Fordi vedkommende har fine argumenter, og jeg er enig. Så jeg bruker de argumentene, og så viser jeg litt sånn hvordan, fordi noe av de sitningene inni den teksten der kan jeg ikke rette, og jeg kommer til å forklare hvorfor. Så la oss sette på de brillene, og vær med og rett med meg denne teksten her. Bruk de analytiske verktøyene som jeg har gitt dere nå i de mine videoer. Oppgaveformuleringen vår er slik Legevakten i ditt nabolag blir lagt ned. Og alle som bor i området må til sentrum om man trenger akutt medisinsk hjelp. Det er mange eldre folk som bor i ditt nabolag. Skriv en e-post til kommunen og forklar hvorfor det er viktig å ikke legge ned legevakten. Så har vedkommende skrevet til Lillestrøm kommune, og det er helt greit å ha en overskrift på den måten der, og da ikke ha med hei. Da trenger du ikke det, da fjerner vi det, og la det da bare være et mellomrom fra overskriften til neste. På kommunens hjemmeside leste jeg at legevakten i mitt nabolag er lagt ned. Jeg og mange er uenig i denne avgjørelsen. En stor trafikk kan skape utfordringer på veien, og kjøretiden øker. Syke mennesker sliter med å være konsentrert under kjøring, eller de risikerer å ikke få den nødvendige hjelpen i tide. Mange eier ikke en bil, og de foretrekker å være miljøvennlige og å bruke kollektivtransport. Rutetider kunne være bedre, verken busstopp eller togstasjon er i nærheten. Dessuten er det mange eldre folk som bor i nabolaget mitt. Det er uakseptabelt å komplisere deres liv. Jeg forventer at dere vil revurdere denne beslutningen. Ok, dere. Her er det egentlig mye som er bra. En ting jeg vil den altså ros jeg vil gi er at du har skrevet de fleste av de sammensatte ordene riktig. og Du har skrevet dem faktisk sammensatt. Gjemmeside, legevakt. og Den første setningen er helt riktig. Og også nabolag, og sagt 'mitt nabolag', for det er ett lag. Mitt nabolag. Så det er bra. Og Så går den over til jeg og mange. Person, altså det er mye bedre å si 'mange mennesker i nabolaget mitt' og 'jeg'. Hvis du har med deg selv og andre mennesker, si alltid de andre personene først. For eksempel sønnen min og jeg, mannen min og jeg, naboene mine og jeg. Så jeg ville ha sagt at uh, mange, uh, mange beboere i dette området og jeg er Og tenk nå. Uenig i denne avgjørelsen. Jeg håper at dere ser at her har vi et problem. Det er at det er samsvarsbøying. Så mange mennesker og jeg, da er det vi, vi er flere. Samsvarsbøying, altså uenige. Den én på adjektivet. Sånn klassisk feil, faktisk, på B1-B2-nivå. En stor trafikk kan skape utfordringer på veien, når kjøretiden øker. Jeg tenker at mange er uenig i denne avgjørelsen. Da må du kommentere. Når du kommer med en sånn setning, så må du kommentere den. Men det, det gjør ikke denne abonnenten her. Vedkommende går direkte og gir oss en setning som egentlig ikke passer til den forrige setningen. Altså for å ha den røde tråden. for at... Teksten din skal gi mening, må setningene henge sammen på en logisk måte. Når du sier én ting, så må neste setning utfylle, gi mer informasjon om det du har sagt. Og det opplever ikke jeg her. Og jeg er litt forvirret, jeg var ikke helt sikker på hva vedkommende mener, men jeg har gjetta meg til det, og innen min tekst så tror jeg dere vil forstå. Eh, kanskje dere forstår hva vedkommende mener, men det var jeg litt usikker på. Så en stor trafikk kan skape utfordringer på veien. Det jeg også liker. Det er mye bra her. Utfordringer, bra, eh, viktige ord. På veien, riktig bruk av preposisjon. Og kjøretiden i ett ord øker, og det er fint. Det er flotte vær, men det er bare liksom, i konteksten så passer den ikke. Syke mennesker sliter med å være konsentrert under kjøring. Jeg synes det er flott at vedkommende bruker sliter med og riktig preposisjon. og være konsentrert, flott. Under kjøring, i en riktig preposisjon. Det er mye som er bra her på ordnivå, men også den setningen føler jeg liksom ikke henger. Til den så nå begynner teksten å skli litt ut, og jeg er litt usikker på hva vedkommende mener. Eller de risikerer å ikke få den nødvendige hjelpen i tide. Sånn innholdsmessig så er det fremdeles at det ikke henger sammen, men at de risikerer veldig bra. Du bruker et ganske øh, vanskelig ut, verb på et høyere nivå, det er kjempefint. Og ikke få riktig plassering av 'ikke'. Bare husk dere at det er infinitive konstruksjoner. Å spise, spise tidlig, å gå hjem, å gå hjem tidlig F.eks. det er det vi kaller for infinitivkonstruksjoner, De er akkurat sånn som leddsetninger. Så har du adverbialer, ikke alltid, aldri osv. Så, så skal det faktisk komme her. Og ikke prate sammen. Er ikke bra for parforholdet. Så dette har jeg sagt da i ledsetning-videoen min, og jeg tror vedkommende har fått det med seg, og det er veldig bra. Du mestrer noe i grammatikken. Det er veldig fint. Og 'den nødvendige hjelpen' Flott! Her har vi helt riktig samsvarsbøying, fordi du vet at det er hjelpen. Det er bestemt, og det er håndkjønn. Og du bruker bestemt artikkel. 'Den nødvendige hjelpen' med en E. Supert imponerende. Og i tide helt riktig bruk av begrepet. Riktig proposisjon og riktig, så det er fantastisk på ordnivå. Og når det kommer til en del grammatikk, så mestrer du mye, hvis du hører på meg, personen som har skrevet det her. Mange eier ikke en bil, og de foretrekker å være miljøvennlig og å bruke kollektivtransport. Det går greit, igjen så synes jeg at teksten henger ikke sammen, du har ikke den røde tråden i dette her, men på setningsnivå så går det fint. 'Mange eier ikke en bil', flott, komma, og 'de foretrekker å være' miljøvennlig eller miljøvennlige. Spør deg selv, hva ville du ha skrevet, og hvorfor? Jeg håper at du ville ha sagt miljø... At du vil si miljøvennlige, fordi de. De foretrekker å være. Miljøvennlige samsvarsbøying De, der er det flere, nå må vi ha én. E. Og å bruke kollektivtransport og å bruke det og å sette Og komme med en infinitiv konstruksjon på den måten der, det er ikke riktig. Det er ikke bra. Du får Det er ikke godt språk. Ikke gjør det. Men igjen, kollektivtransport i et ord. Fantastisk. Og et fantastisk ord. Rutetider kunne være bedre. Helt greit, Det gir ingen meninglig kveld, du mangler den røde tråden. Verken busstopp eller togstasjon er i nærheten. Igjen grei setning, 'verken' eller. Det er flott at du prøver deg på det vi kaller for sammensatt konjunksjon. Verken eller, både og er sammensatt konjunksjon. Du prøver deg, men det er egentlig ingen god setning, og den henger ikke sammen. Dessuten er det mange eldre folk som bor i nabolaget mitt. Flott. Det er uakseptabelt å komplisere deres liv. Flott, den setningen hører til det der, der føler vi at det nå begynner de to setningene å jobbe sammen, men du må koble dem kanskje enda bedre. Uakseptabelt, flott ord, komplisere, flott verb. Kjempefint nabolaget mitt igjen, der jeg er konsentrert og bruker riktig eh, eiendomsord. Eh, possessiv. Mitt, for det er, å, det er nabolaget, så det er bra. Jeg forventer at dere vil revurdere denne beslutningen. Uh, prøv å bruke litt mer diplomatisk prat, språk når du skriver til kommunen. Du kan ikke skrive til kommunen og si 'jeg forventer'. Det er, litt sånn sterk, det er et sterkt verb. Uh, jeg vil ha sagt 'jeg håper, jeg ønsker'. Og det går lite grann på skrivekulturen i Norge. I Norge er det viktig å være litt sånn um, ikke så direkte å ikke skrive til en institusjon at jeg forventer, men, men at man prøver på litt mer sånn åpnere verb og ja Går litt forsiktigere fram. Men så jeg håper at dere ser her også mye bra grammatikk. De har øh, respektert V2, og det er flott. Men når det kommer dine setninger det er ingen... Eh, cohesion, altså ingen sammenheng mellom setningene dine som gjør at teksten blir fragmentert. Jeg som leser må fokusere, prøve å gjette meg til det, og hvorfor det er fordi du mangler. Tekstbindere, derfor, videre. Altså, du, har, du har noen du prøver deg, og det er bra, men det er derfor og nettopp og faktisk og gjerne og heller, og disse adverbialene og disse tekstbinderne For det første, for det andre, dessuten, i tillegg Dette her har jeg gitt dere i øh, alle mine klipp egentlig, så vi har jo sett på dette her på ordnivå, så at det på ordnivå er det helt fantastisk. På setningsnivå så... Er ikke alle de har, har ikke, det er ikke sånn at alle setningene har feil struktur, nei, de har ikke struktur. Men når det kommer til at de skal henge sammen, og jobbe sammen. For hva er det tekst betyr? Tekst kommer av ordet tekstil. Og det er det. Tekstil, ikke sant. Stoff. Og dette her er faktisk laget av at flere tråder har gått inn i hverandre og laget det. Det er det ordet tekst kommer fra. Og det er akkurat den jeg mangler. Jeg føler ikke du har de ordene som gjør at dette her da har gått inn i hverandre og gitt oss en tekst. Teksten oppleves fragmentert. På det nivået så er teksten noe svak. Og da må du jobbe nettopp med det. Jeg tenker at, du må ha en avslutning, kanskje også må det da være mellomrom. Så her ser vi også, dette er avslutningen din. Du kan skrive alle dine argumenter som et avsnitt, som da blir hoveddelen din i et klagebrev. Det går fint. Og du må også ha en innledning, så da må den egentlig se mer sånn ut, med en åpning, en innledning, og så argumentene dine som hoveddel, og en avslutning. Så det er sånn. Um, det må være på strukturnivå. Så der òg må du jobbe en del. Du må ha riktig struktur. Så går vi over til min modelltekst. Den er vanskelig. Det her er autentisk språk. Og Ikke bli oppgitt og tenk at det, hva er det hun forventer fra meg? Jeg kan absolutt ikke skrive på det nivået. Uh, jeg skriver sånn med håp om at du lærer. Målet mitt er du eller dere da lærer. Så. La oss se på det på strukturnivå. Jeg har overskrift, det må du alltid ha. Og så har jeg en innledning. Her kommer hoveddelen min med mine argumenter. De er faktisk ikke mine argumenter, det er argumentene til abonnenten. Men her viser jeg hvordan du kan skape da den sammenhengen og den relasjonen som vi mangler her. Og så har jeg en avslutning. Så til Lillestrøm eh, kommune. På kommunens hjemmeside leste jeg at legevakten i mitt nabolag er lagt ned. Mange i mitt nærområde og jeg er uenige i denne avgjørelsen her, så vi at dere Og jeg har jo alle droppet den der ene, men uenige i denne avgjørelsen. Og det må være eh, samsvarsbøying her, fordi mange i mitt nærområde og jeg, det er vi, i denne avgjørelsen. Legg merke til én ting I mitt nabolag, og da har jeg valgt å gå over til et annet ord, mitt nærområde, for å nettopp unngå repetisjon av samme ord på en kort avstand. Men dette her er en innledning, prøv å se om du klarer det. Nabolaget mitt, nærområdet mitt, lokalområdet mitt, lokalbefolkningen, beboerne i dette området Alle disse begrepene kan man bruke om hverandre. Så tenker jeg det er det vedkommende mener, og da har jeg begynt med For det første vil en lengre kjørevei inn til sentrum skape, skape flere problemer for oss. Noen ganger er denne veien ganske trafikkert, og da vil det være utfordrende for syke mennesker å komme seg til legevakten. Når man er syk, er det faktisk ekstra vanskelig å kjøre, og man kan faktisk risikere at de som trenger hjelp, ikke får den i tide. For det andre mangler mange av beboerne egen bil. De fleste her er opptatt av miljøet, og nettopp derfor har de valgt å ikke eie en bil. Og det blir ekstra vanskelig for dem å komme seg til legevakten i akutte tilfeller med kollektivtransport. Dessuten finnes det verken busstopp eller togstasjon i nærheten av boligfeltet vårt. I tillegg er det mange eldre i nærområdet, og de er helt avhengige av en legevakt i nærheten. Jeg håper dere ser vi er i denne denne situasjonen og revurderer denne avgjørelsen. Vi er helt avhengige av en lokal legevakt. Jeg venter, spent på deres eller jeg venter spent på deres tilbakemelding. Så, dere, skal vi analysere dette her. Du kan gjerne begynne. Kom, bruk den malen jeg har gitt dere. For det, for det første, for det andre, dessuten, i tillegg Det er det jeg kaller for tekstbindere. De er eh, sammenbindende adverbialer. For da liksom Sammenbindende binder teksten din sammen. Der har vi den eh, limen som kan få de trådene her til slutt å fungere som tekstil, ikke sant? Så for det første vil en lengre kjørevei. Inn til sentrum, skape flere problemer for oss. For det, det, det første problemet er jo at dere får en lengre vei inn til sentrum. Og så har jeg brukt 'vil', fordi jeg har sagt at vi vet jo ikke det. Her er en hypotese om en fremtid vi ennå ikke vet. Så du kan bruke det for det første Kommer en lengre kjørevei inn til sentrum til å skape? Så vi kan bruke 'kommer til å'? Eller så kan vi bruke vil, og begge to brukes når vi snakker om en hypotetisk fremtid. Og det er veldig vanlig å ha dem i argumenterende tekster og i da, et klagebrev. For du, du tror at dette Du kan ikke si dette skal skje, for det skal er en fast plan, men du tror at dette vil skje. Noen ganger er denne veien ganske trafikkert, og da vil det være utfordrende for syke mennesker å komme seg til å komme seg refleksivt, å komme seg til legevakten. Sånn er det. Og så kommer det, fordi i tillegg til sammenbindende adverb er du helt avhengig av leddsetning. Leddsetning er relasjonssetning, og dem mangler du. De har du ikke. Men se her, når man er syk i denne situasjonen er en leddsetning. Når man er syk alltid komma når den kommer først. Er det faktisk ekstra vanskelig å kjøre? Og man kan risikere at de som trenger hjelp, ikke får den i tide. En ganske så vanskelig setning. Jeg liker ikke at jeg skriver 'faktisk', faktisk, så jeg velger å fjerne den der, men en gang til. Når man er syk, komma, verb. Er det faktisk ekstra vanskelig å kjøre? Jeg kan ta 'ekstra' også. Er det faktisk vanskelig å kjøre? Og man kan risikere at de som trenger hjelp, ikke får den i tide. Jeg har sagt 'hjelp', så jeg gjentar ikke med 'hjelp', men da sier jeg den. Det er én hjelp, ikke får den i tide. Så går jeg til neste argument. For det andre mangler mange av beboerne egen bil. Beboerne betyr mennesker som bor i dette området her. Så hvis du bare bruker beboerne og av kontekst, og forstår hvilke beboere det er, så Se hva du unngår. Mange altså som har valgt å ikke sant? Du, du unngår mye med å bruke dette ordet. Så, for det andre, mangler mange av beboerne egen bil. De fleste her er opptatt av miljøet, og nettopp derfor Du trenger ikke ha med 'nettopp' og 'derfor', men nettopp derfor presiserer det. Jeg setter den i parentes, bare for å vise at den trengs egentlig ikke. Men jeg bruker den mye nettopp derfor, for jeg er litt sånn presiseringsperson. Nettopp derfor har de valgt å ikke eie en bil. Jeg likte egentlig ikke dette her, for jeg har liksom sagt 'egen bil' og 'eie en bil', og det ble repetisjon. Men så fant jeg et bedre ord. Et 'leve et bilfritt liv'. Så den setningen kan bli sånn. Nå er ikke 'bilfritt liv' en del av ditt vokabulær, men jeg, nå kan den bli det. Hvorfor ikke? Men nå, hør på den setningen. De fleste her er opptatt av miljøet. Og derfor har de valgt å ikke leve et Derfor har de valgt å leve et bilfritt liv, ikke sant? Leve et bilfritt liv, kan du si, istedenfor å si valgt å ikke eie en bil, jeg liker ikke den repetisjonen med bil og bil der, jeg hadde behov for noe annet, og jeg skrev det, men du bestemmer, det går fint, jeg har tatt med å ikke eie en bil, for å vise at det går an å skrive disse brevene på et mye enklere språk, men jeg skriver det avanserte også, for at du skal lære. Og det blir ekstra vanskelig for dem å komme seg til legevakten i akutte tilfeller med kollektivtransport. Dessuten finnes det verken busstopp eller togstasjon i nærheten av boligfeltet vårt. I tillegg er det mange eldre i nærmiljøet vårt, og de er helt avhengige av en legevakt i nærheten. Jeg håper at dere ser alvoret. I denne situasjonen og revurderer denne avgjørelsen. Vi er helt avhengige av en lokal legevakt. Jeg venter spent på deres tilbakemelding med, med vennlig hilsen Karina, som denne personen har valgt å kalle seg selv i sitt eh, klagebrev. Så jeg Det er sånn jeg tolker. Jeg tror at hennes argumenter handler nettopp om at eh, ja, det er vanskelig å kjøre bil når man er syk, og nå får vi en enda lengre kjørevei. Og at mange her har faktisk ikke bil, for de tenker på miljøet i det området der. Og så bor det mange eldre. Så da skrev jeg dette der som en som Hoveddelen vår, som da den argumenterende delen, men ikke stress du skal, Spesielt for dere som skal ta A2b1, så er faktisk den vanskeligste oppgaven på skriftlig i A2b1 å skrive et klagebrev. Og du skal ikke skrive det, men følg reglene, i hvert fall når det kommer til det med struktur, at du har en innledning, og at du har da en hoveddel. følg dette her. For Det første, det er en oppskrift jeg har gitt deg. Vedkommende har valgt å ikke ta det med. Det går greit òg, men det hjelper. Det er akkurat det som er lim uh, her i denne teksten. her. Dessut ser dere, Mange av mine setninger begynner, og da får du setningsvariasjon. En av de tingene vi sensorer faktisk ser etter når vi retter tekster, er hvor mange altså Har du varierte setninger? Er de veldig sånn SVO, eller har du variasjon? Har du puttet noe annet i forre leddet? Det er også viktig, så det tenker vi på. I tillegg også verb. Så hvis vi bare ser på alle de tekstbindere som jeg bruker, som vedkommende mangler, eller kanskje har noen av dem, så ser vi, ikke sant. For det første vil en lengre kjørevei inn til sentrum skape flere problemer for oss. Noen ganger Her får vi liksom en annen type Vi begynner med tid, så noen ganger er denne veien ganske trafikkert. Og da vil det være Og er også sånn vinneord. Da er det sånn fin tid, når det skjer, og da vil det være utfordrende for syke å komme seg til legevakten. Så kommer relasjonssetninger, du er helt avhengig av dem. Leddsetning er relasjonssetning, det er lim i teksten din, det du mangler. Når man er syk, er det faktisk vanskelig å kjøre. Og man kan risikere at de som trenger hjelp, liksom her har du en leddsetning ikke får den i tide. Så Der har de enda en leddsetning, så jeg har lyst til å bare vise det og gjøre dette her i et fet skrift, sånn at vi kan se lim i denne teksten her. For det andre mangler mange beboere egen bil. De fleste her er opptatt av miljøet, og derfor, trenger i hvert fall derfor, har de valgt å ikke eie en bil, eller derfor har de valgt å leve et bilfritt liv, og det blir ekstra, og det blir ekstra vanskelig for dem å komme seg til legevakten i akutte tilfeller? Dessuten finnes det og Det har også vedkommende brukt. Jeg ble imponert over at du bruker sammensatt konjunksjon, verken-eller, som er negativ i seg selv. Du skal aldri bruke 'ikke' med 'verken-eller', men det er faktisk negativ. Jeg har verken kaffe eller te. Da betyr det at jeg har ikke kaffe. Jeg har ikke te, så det er negativ. Men jeg har både brus og saft. Det er en positiv. Og sammensatt. Så i tillegg er det mange eldre, og de er helt avhengige. Så se her. Man trenger eh, til og med i det avsnittet her i den lille teksten jeg har skrevet, så er vi avhengig av lim her. Så min kjære abonnent, tusen takk for at du følger meg. Tusen takk for at du sendte denne teksten her. Eh, du er veldig flink på ordnivå. Du kan eh, en del grammatikk. Det er flott. Men jobb med setningsstrukturene dine. Jeg tror også jeg har en følelse av at når du har skrevet denne teksten her, så har du tenkt på annet språk. Noen av dine setninger i din tekst føltes ikke som typiske norske setninger for meg. Jeg får et inntrykk av at du har tenkt på et annet språk når du har skrevet. Alle dere, slutt med det. Dere må absolutt, absolutt ikke tenke på et annet språk, selv engelsk, når dere skriver på norsk. Du må legge det til siden, og den dagen du slutter å gjøre det, og mestrer skriving og det å prate uten å ha et annet språk i bakhodet, da har du kommet langt i din språklæring. Og det må være målet ditt nå. Så slutt å gjøre det også. Så min kjære abonnent, jobb med lim i teksten din. Jobb med tekstbindere, jobb med leddsetninger. Skap bedre relasjon mellom setningene dine. Dette her blir mest sannsynlig en B1, sånn midten av B1. Du har, du har en, et stykke å gå, men ikke gi opp. Ikke gi opp. Og dere, dette her er min video nummer 100. Og jeg hadde tenkt å kanskje gjøre noe spesielt, men jeg fant ut at det beste jeg kan gjøre, er å fortsette å undervise dere spesielt nå for mange som nærmer norskprøvene seg. Så, men jeg vil uansett takke hver og en av dere fordi at, for at dere følger med. Så tusen takk, og jeg ønsker en fin ettermiddag videre.